Den kvelden lekte Theo og Teddy til langt over leggetid. Theo, ropte mamma fra stua. Du har vel lagt deg? Hæ? Unnskyld mamma, jeg glemte meg. Jeg legger meg nå. God natt, Teddy, sa Theo til sin aller beste venn. Så la han seg til å sove. Men i nattens mørke kom tassende skritt gjennom rommet. Plutselig våkna Theo. Teddy var borte. Teddy, hvor er du? Så rart, det lyste så magisk i speilet. Forsiktig gikk Theo bort til speilet. Teddy, er du der inne? Teddy? Det var litt skummelt, men Theo måtte finne ut hvor Teddy var.